plutselig åpner seg rom, og skuddet kommer. Nå vel... får nesten sendt den videre. Får en sjanse til her, nummer 31, Sigurd Krogstad. Her det bare å holde tunga rett i munnen. Det godt gjort av nummer 10, dytter den videre. Og den ballen går utenfor. Som også banekoden. Chipper den inn på bakerste. Setter ballen i mål, men dommer... Ikke som vi skal få en jevn omgang her da. Keeper kommer ut, og i stanga, og retur! Den sitter heller ikke! Det mulig? Det på siden, Henry Mensah. Drar seg innover i banen, legger igjen. Og skuddet! Ikke utenfor det, fra nummer 7 der på KFM. Høyre sida. Binder den tilbake. Henry Mensah. Det godt gjort det av... Innlegget på bakerste.